Ja, president. Jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til kunnskapsministeren. Informasjon fra PP-tjenesten Nittedal viser at praksis vedrørende tildeling av logopedhjelp til elever som har behov for sånn hjelp, er blitt endret, og at terskelen for å få hjelp er blitt høyere. Helfo krever nå at det skal foreligge henvisning fra spesialist med diagnose før logopedhjelp kan gis. Det betyr at elevene må vente lenge før de får hjelp. Hva er bakgrunnen for denne praksisendringen, og ser statsråden at dette strider mot intensjonen om tidlig innsats? Statsråd Kristin Halvorsen. Elever som ikke har, eller som ikke kan få tilfredsstillende utbytte av det ordinære opplæringstilbudet, har rett til spesialundervisning etter opplæringslovens paragraf 5.1. Retten til spesialundervisning innebærer også rett til logoped dersom dette er fastsatt i elevens enkeltvedtak om spesialundervisning. Helseøkonomiforvaltningen, HELFO, som sorterer under helse- og omsorgsministeren, har ikke vedtaksmyndighet etter opplæringsloven og er ikke involvert i saker som gjelder vedtak om spesialundervisning. Opplæringslovens paragraf 5.1 gjelder blant annet for elever som ikke får tilfredsstillende utbytte av opplæringen fordi de ikke kan gjøre seg tilstrekkelig forstått eller sliter med språket. Dersom dette er en situasjon, har elevene rett til egnet hjelp, og om nødvendig kan dette også innebære logopedhjelp. Terskelen for å få slik hjelp har ikke blitt høyere. Hva som er nødvendig skal vurderes i den obligatoriske sakkyndige vurderingen. Ifølge opplæringsloven er det PP-tjenesten som har ansvaret for å utarbeide den vurderingen. Kommunen har ansvaret for å oppfylle retten til spesialundervisning for elever i grunnskolen. For elever i videregående opplæring er det fylkeskommunen som har ansvaret for at elever som oppfyller vilkårene får rett til spesialundervisning. Dette betyr at det er kommunen som er ansvarlig for logoped som er hjemlet i et enkeltvedtak om spesialundervisningen, og kommunen kan ikke henvise disse elevene til HELFO. Tidlig innsats er ivaretatt gjennom rettighetene i opplæringsloven og er ikke avhengig av folketrygdens stønadsordning om støtte til behandling hos logoped. Spørsmål om stønadsordningen som forvaltes av Helsedirektoratet må rettes til helse- og omsorgsministeren. Elisabeth Aspaker, vær så god. Ja, president. Jeg synes dette er et godt eksempel på elever som ser ut til å dette imellom flere stoler. Og jeg hører hva statsråden her svarer, men jeg hører jo også og leser jo også den henvendelsen jeg har fått fra Nittedal kommune. Og de opplever jo, og de er forresten en kommune som da ikke har logoped selv, og som da må ut av sin egen kommune for å få tak i den type kompetanse. Men ser ikke statsråden at her er det tydeligvis noen gråsoner, noen grenseganger, som kanskje burde vært gått opp tydeligere i forhold til det hjelpeapparatet som er der, for å sikre at man skal få hjelp til elevene så tidlig som mulig? Det var jo også et viktig tema da vi behandlet spesialundervisningsmeldingen i fjor høst her i huset. Så tilbakemeldingen fra Nittedal kommune er at dette er et problem, men jeg hører at statsråden her svarer at det ikke er et problem. Så hva akter man da å gjøre, så lenge kommunen sier at det er et problem? Jeg hadde et ønske om å være så krystallklar i det svaret til representanten Aspaker, nettopp fordi at her er loven klar. Og hvis det er noen som lager uklarhet rundt det, så er det ikke det med bakgrunn i det som er loven og bestemmelsene i forhold til hva elever som har rett til spesialundervisning har rett til. Og da kan man ikke bruke helseøkonomiforvaltningen som en begrunnelse for ikke gi et sånn type tilbud. Så jeg mener at på dette området her er lovverket klart, og at man ikke kan bruke andre unnskyldninger for å la være. Elisabeth Aspaker, vær så god. Ja, president, jeg hører hva statsråden svarer, men jeg opplever jo altså at kommunen her også reiser på en måte en debatt om det er så klare grenser i forhold til hva er det som er logopedhjelp basert på og begrunnet i et sånt spesialundervisningsvedtak, og det som man da mener er et behandlingsproblem som på en måte er spesialisthelsetjenestens i så fall ansvar. Så det dilemmaet er det jo også viktig her nå å få drøftet og få ettergått, som jeg var inne på i mitt første oppfølgingsspørsmål, disse her grensegangene. Er det så tydelige grenseganger mellom det som på den ene siden tilhører spesialundervisningsdelen og det som tilhører spesialhelsetjenestedelen, som det statsråden her gir uttrykk for?
Statsråd Kristin Halvorsen. Ja, det mener jeg. For elever i skolen, enten de går i grunnskolen eller i videregående skole, så er det opplæringslovens paragraf 5.1 som gjelder. Og den stønadsordningen som forvaltes av Helsedirektoratet, og der vedtak fattes av helseøkonomiforvaltningen, er bare dersom andre offentlige ikke yter stønad etter andre lover. Og det følger av forskriften til paragraf 10. Den stønadsordningen er med andre ord sekundær i forhold til kommunenes og fylkeskommunenes ansvar for spesialundervisning etter opplæringsloven. Det betyr at det bare er dersom elevene ikke har krav på logopedhjelp som spesialundervisning etter opplæringsloven, at den saken skal sendes til Helfo for vurdering. Og det betyr at i praksis så skal eleven først søke om å få et opplæringstilbud etter opplæringsloven, og brukere som da ikke regnes som berettiget til spesialundervisning, da er det neste skritt. Men har du rett til spesialundervisning, så har du rett til logoped.